Arma Hegseth presenteres av Akademiet, Mentra by Sats og Dr. Droppin Psykologi. Hei og velkommen til sesongpremiere av Harma Hegseth. Vi er tilbake, Vegard. Det har vi vært en god stund, men da er vi tilbake på jobb. Absolutt, det er vi. Det var veldig lyst her inne. Veldig lyst her. Hvordan går det med deg? I'm in mourning. Hvorfor det? Dronning Elisabeth. The queen is dead. Ja, det må vi virkelig tenke på, altså. Nå har jeg parkert Øflandet. Hun gamle, søte røya. Det var 1000 år, da, så yeah. Det er jo ikke så trist. Nei, det var ikke det. Åh, det veneflon var blå her på slutten. Jeg så det på det siste bildet. Hvor var du da dronningen døde? Åh, jeg var på Torp flyplass. Because I'm a traveler. I love to travel. Så det var veldig gathering på en måte på flyplassen. Alle kom opp til meg og var veldig sånn, oh, herregud, how do you feel? So we know you know the Norwegian royal family. Og jeg var bekymret for deg. Ja. Ja, og jeg sa bare sånn, back the fuck off. Men hvor var du? Utenfor Buckingham. Du var faen meg. Kom ut på Buckingham, ja. I det flagget kom på halvstang, pressemelding fra Nina Oving, ja. The queen is dead. Så jeg krever jo å være i samme by som alle kjendiser som dør, ja. Så når du skal dø, ikke dø i stokket, for det er ditt gidder jeg ikke dra. Nei, men det er jo en time da, for faen. Ja, men det er for så støkt. Nei, da dør jeg i Drøbak. Dø i Drøbak. Mm. Men du, vi setter i gang, for vi skal få inn de to første gjestene, og det er jo favorittkjendisene våre vi inviterer hver gang. Hun ene, hun er en rappkjeftet influencer fra Bergen, og andre, han har tatt turen fra Lovaren til Petre på Marienlyst. Vær så god for den jobben, Nate. Åh, ikke vær så rassete, Gud av meg. Kan Kristin og Nate komme til helvete inn i sofaen? Her kommer de! Yeah! Klapper de inn! Okay. Det er så gøy, for det er bare oss som klapper. Ja. Jeg tror det kommer en sånn konfett. Nei, vi har møttes mange ganger før, satt jeg ned. Kristin, sett deg ned. Og så kortet. Nei, skal jeg. På plass! Som jeg pleier å si til hunden min. Broren min sa på. Hvordan har dagen vært? Slitsom. Ja. Vært på dansesenteret, kommer tilbake igjen. Hodet går rønt. Men har du hjernerystelse fortsatt? Nei, jeg har sånn bivirkninger, holdt jeg på å si, av hjernerystelse. Hva er det? Det er å være sliten hele tiden. Og jeg blir sliten av å snakke, og jobben min er jo å snakke. Så nei, tuller du? Og da har jeg også bivirkninger. Men er ikke det en bivirkning av ja. Å være kjendis? For jeg synes at alle kjendiser hele tiden sier sånn, åh, jeg er så sliten, jeg har så mye jobb. Men det er slitsomt å være i norsk. Ja, han er jo skal vi danse, så det er jo en grunn, faktisk. Ja, Morten, jeg danser også. Ja, det er det. Men Morten, jeg kunne ikke skal vi danse. Det sier du til alle som er det hardeste i livet, for du er alltid sånn, man er med på skal vi danse. Ja, han har det veldig tøft akkurat nå. Er det høres som det er dritakt. Du ble jo kjent via Love Island. Du ble kjent via Paradise Hotel. Vi kan koste på oss et litt tilbakeblikk fra da Kristin entret TV-skjermen. Nei, det trenger vi ikke å gjøre. Kristin, 25 år, fra Bergen. Vi jobber som selger. Jeg elsker en god fest, og Paradise Hotel kommer for meg til å bli tidenes beste fest. Jentene vil se meg som en stor konkurrent, fordi jeg tror jeg kommer til å få ganske god kontakt med guttene. Jeg kan til tider bli litt kranglete på fylla, spesielt i taxikø, og en gang ble jeg da utestengt fra 7-11. It's on, baby. It's on, baby. It's on, baby. Det var Kristin. Hvor lenge siden er det der? Oh, det var i fjor. Det ser man jo ikke, da. Det skal du ha. Hvordan er det å se det her? Helt, altså... Oh, Gud. Helt jævlig? Det er helt jævlig, ja. Det var legendarisk. Det der klippet, og de skulle egentlig ha meg til å krype opp på stranden. Og da sa jeg nei til det. For det hadde jeg sagt ja til. Det hadde jeg sagt ja til. Jeg hadde ikke hørt noe annet for 12 år siden. Nei, ikke. Jeg hadde krøpet og sagt... Nei. Nå var jeg 10 år for 12 år siden, så kanskje ikke da jeg skal krabbe over stranda i... Ja. Mexico. Men for de ville ha den hairflippen, og så var det den at du kryper i land. Så jeg sa, du kan få denne hairflippen. Altså, den kan jeg til nød gå med på, men ikke gliping. Men du sa ja til å legge deg på steinen. Akkurat det jeg tenkte. Den der, det var noe problem. Jeg sa egentlig nei til alt, Vegard. Okay? Jeg gjorde egentlig det, ja. Men det var sånn, de måtte jo kjefte på meg på et tidspunkt, for jeg gikk jo rundt i baggy jeans, og var jo litt sånn her laid back, og ga jo faen, sant? Så de måtte jo ta meg til siden noen ganger, og sånn, kan du pynte det litt? Altså, vi er Paris Hotel, kan du kanskje ta på deg en kjole i dag? Det hadde vært fint. Gi oss litt seriøst. Jeg gjorde den castingen, okay, når du kom ned der, det eneste du var sånn, jeg ble kastet ut fra 7-11! Det bare, men hvor ble... Du må jo si at du sugde på en gang. Har du ikke tittføkket noen på Deli de Luca eller noe sånt du kan fortelle om? Nei, ikke spør. Nei, hvis du hadde sett Kristin der på introen på Paradise Hotel, hva hadde du tenkt da? Jeg hadde slidet. Du hadde slidet. Jeg hadde slidet litt selv. Og inni jo? I DM-sa, bro. Åja, sånn. Åja, inni. Jeg hadde slidet jeg også. Første gang du på en måte kom inn i norsk offentlighet, eller rampelyset, var jo i Love Island 2020, hvor jeg var programleder, du var deltaker. Hva er det villeste minnet derfra? Jeg tror... jeg og Ali smugglet inn en tequila-flaske. Hæ? Ja. Hvordan fikk dere til det? Visste du ikke? Nei! Og de var jo så stolte over deltakerne, for
kun to glass vin. Ja, det var akkurat det som var problemet. Fikk ingenting. Ja, vi var jo på Love Island med jenter som veide 20 kilo. Så de tok ett glass, og det var sånn... Og det var sånn, ikke noe mer drikke på noen andre. Gud. Og hver torsdag når de ikke gikk på TV her i Norge, så fikk de sånn, ja, nå kan jeg gå og klippe dere, jeg kan dra innom butikken, kjøpe sig, bla bla bla, og så videre. Og så var jeg litt sånn, ok, greit, nå må vi prøve å få inn drikke på noen som helst måte her. Så vi kjøpte en tequilaflaske, for der har de jo det i matbutikken. Ja, ja. Kjøper vi en vannflaske, heller ut vannet, heller tequilaen i vannflaska, stenger den igjen, kommer tilbake, nei, det bare vannflaska, har den i. Så kanskje de i 3-4 siste ukene, så drakk vi bare Red Bull. Sånn, nei, fordi de spør jo før du kommer, hva skal du drikke da? Champagne, bla bla bla, og så videre. Bare, nei, vi tar bare Red Bull i dag. Drita fra bordet da. Var det security? Nei, altså når de gikk rundt og hadde fridag, så var det som de var på, i fengsel. Ja, ja. De gikk rundt med en fengselsvakt. Jentene gikk rundt med en fengselsvakt. De fikk luftetur. De fikk luftetur. Apropos sånn fengsel, vi fikk jo de telefonene og alt det der. Så du hadde jo ingenting på den telefonen. De tok fra deg telefonene. De tok fra oss telefonene våre. Men hele tiden når du, fikk du tilbake når du dro liksom? Ja, når du dro hjem, ja. Jeg bare tenker liksom, om man ikke får det liksom sånn en liten time, så kommer man liksom call your sick grandmother. Nei, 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 nei. Jeg hadde ikke snakket med moren min på, hva var det, når jeg kom ut igjen, to måneder. Fant ut en liten hack som jeg fortsatt ikke tror de... Sette du brev? De visste. Nei, fordi de telefonene, jeg litt sånn datakinn, ja, meg. Så jeg hacka jo de telefonene der, sånn at vi kunne gå inn på internett, vanlig internett. Så vi brukte jo nettleseren og var sånn, søkte opp navnene våre på Google, og, men vi kunne kun se overskriften. Hacka du de telefonene der du fikk melding på? Ja, de vi fikk melding på, så vi kom inn på internett og var sånn der, så stod det sånn, jeg husker da Ali hadde den der Casa Amor-episoden sin, googlet jo navnet hans. Du er en slange, så de stod overskriften, og jeg var, Ali, jeg tror hele Norge hater deg. Åh, oh, Gud, så jævlig. Da er cancelled når vi kommer tilbake, da, fuck. Men apropos luftetur, det ble ganske mye trekk en gang på Love Island også, da Nate skulle gå ut på platået og gi jentene høyest mulig puls og hjerteklapp, fordi han strippet på TV-en. Se på deg. Nei, det gjorde jeg ikke. I got a whole fucking routine set up, skjønner du? So, it's my time to shine. Moren min har sett det der? Ja. Nei, fordi, la meg si det, jeg blir jo rasende, fordi jeg kom jo som programleder på morgenen og skulle sjekke det, og så jeg det endelige programmet, og det var kun strippinga med jentene som var der. Og jeg sa, som feminist, så kan vi ikke bare la jentene kle seg av, det er krise at guttene ikke er med. Så det ble klippet ut fra programmet, og det lå kun på TV2 det nå. Men nå skal jeg se det da, så det blir jo artig. Ja. Mamma ser jo på alt her, så takk for det. Kristin, hvordan synes du det er å se på deg? Nei, jeg synes det var helt greit å se på det. Gud, han er jo en veldig flott mann. Det er lov å si. Absolutt. Nate, du var med i et program som handlet om å finne kjærligheten. Kristin, du har akkurat gått ut med nyheten om at du og Dennis har gjort det slutt. Ja. Og det var litt... Du tenkte på det når nyheten kom. Det er litt sånn reality-svar. Altså, det var Brandelina som gjorde det slutt. Alle tenkte sånn, hva er det som skjer? Hvordan har tida etterkant vært? Å, Gud, Amala, den har jo vært helt vill. Litt intens. Altså, nå, som jeg også har sagt tidligere, så... har jo dette her egentlig vært en lang prosess, sant, som jeg på en måte jobbet med litt gjennom i kulissene. Sant? For det er noe med det at man aner ikke helt hva som vil bli det endelige utfallet av dette her, sant? Men vi har jo vært på en, ja, på en sånn reise gjennom et brudd siden før jul, egentlig. Hva var det som skjedde som liksom utløste? Åh, kurmaler det mange ting. Ja. Det er mange ting, altså. Covid gjorde oss absolutt ingen tjeneste. Det er nok mange som kan kjenne seg igjen i det. Ja, nå er parterapi, og det var veldig vanskelig med covid. Absolutt ja. Enig. Ja. Ja, covid har gjort mye ugang for mange, men det er en del... ja, andre ting som har vært helt avgjørende for at det ikke var mulig å i hvert fall kjempe lenger for min del da. Mm. Så jeg har nok svalt en del flere kameler enn jeg ville gjort hadde ikke det vært for at vi har et felles barn. Ja. Mm. Hvordan, altså det er jo sånn, kjærlighetssorg er, altså det er jo det verste folk opplever nesten, bortsett fra dødsfall. Hvordan har du liksom hatt det i tida etterpå? Åh, kuramalla. Altså, det har jo vært veldig sånn opp og ned. Tøffe dager, noen dager som har vært bedre. Og så flyttet han jo ut i februar. Eller flyttet i forveien, var vel egentlig det som var planen vi skulle komme etter. Vi bygget jo et hus i Stavanger, og hadde jo egentlig sett for oss et liv der. Så det som på en måte var fordelen med det, det var jo at jeg har vært hjemme alene med folk i alle disse månedene. Mm. Så denne der overgangen ble ikke så bra. Hvordan er du når du har kjærlighetssorg?
Åh, jeg blir veldig lei meg. Du blir lei deg, det tror jeg også. Sånn, men jeg blir sånn super lei meg. Sånn, gutta, kan vi finne på noe da? Er det FIFA kveld, eller? Jeg vil bare henge med folk jeg er glad i. Ja. Er det greit? Og heldigvis så har jeg en god vennegjeng rundt meg, så det er alltid noen som stiller opp. Men de er litt mindre tålmodige enn det jeg er. Så når hadde du kjærlighetssorg sist da? Når var det? Kanskje år siden. Ja. Jeg passer på ikke break noen hearts. Jeg hadde ikke særlig så over deg, altså. Men, men har du gjort noe sånn som du tenker tilbake på i The Name of Kjærlighetssorg, som du tenker sånn, det var merkelig greier å gjøre? Ja, man har jo sånn, du tar jo råd fra alle andre rundt, men jeg har en kompis av meg som er psykotisk, som jeg er ganske sikker på aldri kommer til å gifte seg. Som er psykotisk? Og han var sånn, vet du hva, nå går vi ut på byen, og så måten du skal glemme deg på, du skal prøve deg på hver eneste jente du ser. Du trenger ikke å dra hjem med dem eller ligge med dem, noe som helst. Bare prøv deg på dem, så du får ut den flørten, liksom, så du ikke tenker på henne. Det tror jeg er noe av det dummeste du gjør. For du går jo også bare sånn, hei, ja, begynner å snakke litt, så bare sånn, ja, jeg blir dumpa, vet du, og så tenker jeg sånn, det er jo ikke noe galt, men jeg er en fin fyr, ikke sant? Og så bare blir du det, til slutt. Jette står der med Aperol Spritz. Ja, skjønner du, og bare sånn der, Snape var ikke sånn på TV. Kristin, jeg lurer litt på, jeg så at Dennis la ut et bilde av deg for ikke så lenge siden, der han hyllet deg som mamma og som person, og kommenterte veldig mange i kommentarfeltet at det var liksom så god stemning, og at du burde ta han tilbake og sånn. Hvordan er stemningen i dag? Her er et bilde av det. Ja, det var en bibel, jo. Det var på bursdagen min, det. Ja, altså, jeg har jo ikke kommentert på det. Nei, for det har jeg lagt merke til. Det kommer hvorfor jeg jo ikke til å gjøre heller. Nei det... dette synes jeg var... Dette ble jeg forbannet. Ja. Ja, det ødela faktisk hele bursdagen min, skal være helt ærlig. For det er ikke sånn at han liksom ikke hadde noe valg, på en måte. Det kan vi bare etablere med en gang. Så fikk jeg jo da mange meldinger i kjølvannet av den posten, og bare sånn, åh, du må vurdere å ta han tilbake. For et fantastisk par, kjærligheten overvinner alt, dere to for alltid. Kom igjen, kjør på, dere to, woohoo, for en fantastisk ekskjæreste han er. It's more to the story, for å si det sånn. Så den posten der, hvis han virkelig ville hylle meg på bursdagen min, så kunne han sendt den posten privat, og ikke ut in the public. Ja, det kan jeg skjønne at du mener. Det var folk må også slappe litt, altså, for folk tar jo for god fisk. Skalt sammen, vet du, Kristian? Ta ting på god fisk. Ja, de hyller og de hyller og de hyller, og det er faen ikke bra, altså. Min skrev. Hvordan er forholdet i dag, Kristian? Ja, hvordan er forholdet i dag? Er det... Nei, altså, vi har et sånt praktisk anlagt forhold, til å si. Vi må jo kommunisere på grunn av folk, og der er vi gode, absolutt. Utover det, ikke så mye kommunikasjon. Jeg skal ikke til Stavanger noen gang ever i livet, så alle satte mine fatter der igjen. Nei, vi får se på det. Not going there anymore. Nei, we're not going to Stavanger. En ting er sikkert, er at brudd og kjærlighetssorg er for jævlig, men det er noe som også vi som sitter i par, vi blir jo ofte liksom misunnelige og tenker sånn, herregud, dette blir spennende, nå er det masse gøy som skjer. Så vi spurte deg, Kristin, om vi rett og slett kunne få kickstarte singellivet ditt og sende deg på speeddate, og det sa Kristin ja til. Her er Kristin Gjelsvik på speeddate. Å, fy faen. Kjempebra. Jeg vet ikke om jeg er klar for en date i det hele tatt, men veldig gøy, og da på speeddate, hva i alle dager, så dette her kan bli veldig komisk. Herregud, det er bare humor, er ikke det bare gøy? Wow, se den gjengen da! Ok, gøy! Hei, Ollie. Ollie! Nice to meet you. Kristin, very nice to meet you too. Ok, so you're my first... I'm your first. ...date? So, yes. Okay. Levi. Isabel. Melky Sparder, en mann som kan håndtere en eldre dame. Bare si meg en gang at jeg er egentlig ganske nervøs, da. Hva er du det? Ja, fader. Jeg liker at du kaller meg en eldre dame. Eldre enn meg selv. From Australia. Yeah. Herregud, det har jeg aldri vært på. Date med en jente før. Nei, jeg så det på reaksjonen din i sted. Det er veldig gøy. Hvor gammel er du da? 4-4-4 år. 4-4-4 år? Yes. Ja. Jeg har skrevet en tekst til deg. Oi. Som jeg har så lyst til å lese den. Kjære Gjelsvik. Kjære Kristin. Men hvordan har du taklet brudet? Hva gjør du så på med deg? Det er jævlig nice å snakke om på date. Du er så sprudlende og fin. Mørkhåret og vakker. Får du mange DMs, og så er det mange damer som slider inn og er... Først er veldig å si ja. Jente er jo litt bedre enn gutter. Så er det gøy å være på de som støtter den. Ja. Syng for meg, skjønner du det? Det er ternetid. Ja, det er alltid få. Og jeg husker at jeg tenkte med meg selv. At Kristin fra Bergen by, fy faen, hun er vakker og hot. Det er jo en viss alder du absolutt ikke går bort i, i det hele tatt. Du er jo i grenseland, kanskje. Mm. Men trives du som single, da?
Gjør ikke det. Det er jo ganske fritt, da. Okay, har du noen andre fetisjer som du vil dele her nå? Nei. Og nå sitter jeg her på date med deg, og jeg synes du er veldig flott. Nei! Nå er det, ja. Ok. Levi, det var veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Tusen hjertelig takk. Tusen. Dette har vært en helt nydelig opplevelse det var det. Til samtlige som ville bruke noen timer av dagen sin på å møte en ny singel alenemor på 36 år. Hvem ble det? Hæ? Hvem ble det? Ja. Ble du ingen? I did not har du fuck gått, anyone. Har du meld... Har du... Hæ? Jeg sitter i sjokk. Jeg var jo... De er jo, var jo så pene. Hva heter han på en gang? Ex on the Beach, tenker du på? Nei, Ex on the Beach. Juleskjorta. Ja. Herregud, det var det faen veldig flott. Det høres som om han hadde stemmen i Balenciaga. Han var helt sånn... Ja, mørk i stemmen. Ja. Ja, det er litt sexy det. Ja, det er litt sexy det. Men var det noen der du kunne... Altså, jeg... Altså, for, ok, jeg gikk jo inn der, så jeg trodde det, jeg trodde det var med på humor på ja, ja. Meg. Ja, det var det ikke. Men det var jo noe seriøsitet bak det greiene der på ja. Enkelte. Spesielt han med det dikt eller den teksten eller noe. Den varte jo i evighet. Kunne du ha dratt på date med noen av dem? Ja, det kunne jeg absolutt dratt på date. Nei, jeg tror alle. Jeg tror ja, jeg gjorde det. Nei, det der er politisk korrekt. Er det det? Jeg har dratt på date. Men hvem, hvis du måtte velge da, hvem hadde du gått videre med? Jeg tror kanskje jeg kunne i hvert fall dratt på date igjen med han siste. Han ja. Gule skjorta? Ja. Ja. Det kunne jeg jo. Ja. Ja. Han mister han melk er ganske populær nå, altså. Ja, jeg hørte det. Ikke føles ut som en gammel røy her. Ja, bare hvis du tenker på tallene, så hadde jeg godt for han mister melk. If you want the numbers, I need you like. To Mr. Milk. Ja. Han er vist opp på TikTok, ja. Ja, det er en app. Sånt. Ja, det er en app. It's an app, honey. It's an app, ja, så han er egentlig fra Australia, og det er veldig bra, så for da kan du travel to Australia. Yes, I don't like that country, but... Men Nate, hvordan, jeg lurer på, hvordan blir du på, hvis du hadde sittet der, hvordan er du på date? Å fy faen, jeg kommer til det stadiet, det er null problem, flørtinga og kongelegende. Dritkong. Jeg vil faktisk sette meg topp tre i Norge, kanskje. Jeg kan ikke bekrefte dette, jeg møtte deg på Slottsfjell i sommer, og du trodde han la på et eller annet tidspunkt så var jeg sånn, åja, vi er sammen, ja. For Nate var så på, og jeg var sånn, stod ved siden, han var sånn, ja, nei, nei. Nei, slutt. Og så jeg på andre og var sånn, å, de tror at de sover. De tror at vi er sammen. Og det kostet jeg meg så med, og det var ikke masse rytter, og det var nydelig for meg. Ikke høre de ryktene. Men den delen der, men når jeg kommer til den settingen der, det å flørte, nei, det å date, det blir, jeg blir så klein, og jeg blir en helt annen versjon av meg selv. Jeg husker jeg var på en date tidligere i år, så var jeg sånn, ok, greit, jeg er på en date med en jente, første Tinder-daten jeg er på noensinne. Spennende. For jeg går ikke på Tinder-dates. Og så sitter vi der, snakker vi, og så av en eller annen grunn så havner vi på det store spørsmålet, hva er stjernetegnet ditt? Og det gjør man jo alltid. Ja. Gjør man det? Ja, unge i dag gjør alltid det. Man havner alltid der. Og så sier jeg, ja, nei, jeg er væren, og ditt og datten. Og så sier hun, ja, jeg er løven. Og så sier jeg, oh, rar. Og så er jeg sånn, og nå fikk jeg vondt. Skjønner du? Ja, det var etter det, ja. Prøv å være der. Tror du lenger, eller? Ja. Nei, jeg var sånn, rar. Og så katt jeg meg selv i å gjøre det. Men det var for sent. Så du fullførte ikke? Skjønner du? Så jeg bare, rar. Jeg bare, så står jeg der og sier, kan vi... Kan vi... Skal du ha en ny øl? Nei, du drikker naturvind. Jeg tror ikke det kommer til å gå uansett. Kan vi bare... Hei, hei. Nei. Så jeg blir en sånn annen versjon av meg selv. Så jeg merker at dating er ikke noe for meg. Jeg må bare begynne å henge med folk i sånn vanlige settinger. Ja, ja, det er det. Ja, det elsker jeg jo. Det er lenge siden du har vært på date, ikke sant? Jeg har aldri vært på date. Du har aldri vært på date. Nei. Men jeg henger mer med folk i naturlige settinger. Ja. Sånn som Nate. Sånn som Nate. Så det er jo alt. Jeg flørte med Nate hele sommeren, ja. Hvis du ikke har han fått med deg det. Vi møttes på Stavern og Slottsfjell. Men Nate, jeg lurer jo på det. Nå føler jeg nesten at dette er en slags fire pit, som det er på Love Island, når jeg har mandat å grave kjærlighetslivet til folk. Det er det vi snakker om her nå. Er du single? Jeg er ikke single. Ja, men nå må folk chille her. Jeg er ikke tilgjengelig, vil jeg si. Oh, ja. Du var tilgjengelig i sommer? Ja, men how about you watch your mouth now? How about you watch your mouth now? Sir! Nei, du var ikke... Nei, men jeg er... Nei, det vil jeg ikke si. Nei, jeg er ikke... Jeg skal si det rett og slett. Jeg er ikke single. Jeg er ikke single. Men... Hva er det en hund, han, hen, ikke der? Det er en hund. Det er en veldig hund jeg har brukt veldig mye tid med. Hvordan er denne damen? Jeg skal ikke si navnet hennes, men hva er det med henne som... Veldig hyggelig, veldig smart, veldig søt. Oi, var det smart? Ja, det er smart først. Smart først. Ja, smart først. Ja. Og så veldig vakker. Den er... Du fjerner ikke øya med når du først legger på dem. Ja. Mener du det? Ja, det liksom er litt av problemet, skjønner du? Ja. Sånn, hun, en, disse meg, to,
gruse meg ja, fordi, i jeg samtalen. Vet, du må ha en utfordring. Ja, ja, jeg må ha. Vi skal helst drepe deg litt. Ja, ja, ja. Da blir jeg glad. Så ja. Så finnes det en fin grense da, på hvor mye kjærlighet og hvor mye dissing skal være der. Men ja. Nei, jeg har det veldig bra etter moment. Er det noen du vet hvem er? Eller? Nei. Det høres perfekt ut. Du vil ikke si, ja, da, men det høres som en bra dame. A known person. Hvordan møttes dere? Gjennom felles venner, ja. Faktisk. Mm. Er du forelsket? Jeg er kjempeforelsket. Er du det? Hvordan er det? Jeg skjønner det ikke. Jeg blir sånn her. Jeg blir sånn, oh, she's so smart. Oh, ja, ja, sånn, det er så bra, ja. Og ja. Så sånn, ringer mamma og sier, mamma. I think it's her. Og så er du sånn, nei. Hvordan skal du ringe mamma? Og så sier du sånn, slapp henne. Nå har jeg en liste jeg skal sende deg, som hun må gå gjennom først. Så er hun, respekterer hun foreldrene sine, vil du ha barn, bla, bla, bla. Hva gjør hun? Jobber hun? Studerer hun? Bla, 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 og så videre. Så hun må gjett til å gå gjennom mamma-tjekken. Å, Gud av meg. Ja, for den har ikke kommet enda. Ja, ah, nei. Men på lørdag på Skal vi danse, så var det veldig mange som tenkte sånn, oi, det var veldig spennende, fordi på slutten av dansen så kyssa du og Nadia. Vi dylta bort til hverandre. Måtte sende melding og si det var ikke noe. Ja, jeg måtte ikke sende melding. Nei. For det var sånn, det verste var at det gjorde litt vondt at jeg ikke måtte sende melding. For det var jo en, så hadde jeg jo ungdomsskolekjærligheten min som skulle få en dans, som allerede var, som bare, ja, yes. Er det greie? Det er ikke en greie, men det var ungdomstider. Og så var det sånn, alle husker sin første forelskelse, så hun skulle få en dans. Og så oppå det igjen, så kom jeg leppene til meg og Nadia borti hverandre. Så jeg var sånn der, ok, greit, først må jeg sende melding for at jeg har en dans i det der. Det har vært en hel greie. Og når jeg sendte meldingen om Nadia, det kan hende hun kom borti hverandre og bare, jeg så det der, tror jeg bryr meg. Så var det sånn, ja, litt kult da, hvis det hadde vært det. Sånn, can you care? Ja. Like a little? Alle tre TV-profiler som sitter i sofaen her, dere har jo masse til felles. Skal vi danse? Det er reality VG-lista mellom dere to. Nate, du leder VG-lista i år. Yes, hvordan var det? Det er noe av det sykeste jeg har gjort. Det er... jeg vet ikke hvordan jeg skal si det engang. Jeg tror det er det største jeg har gjort. Ja. Ever. I hvert fall til nå. Du kommer ut der, og så bare hører folk skrike. Og det var sånn, oh my god, you're actually doing this. Og det gikk jo veldig bra, Nate. Og det var en, altså jeg synes VG-lista hvert år er fantastisk. Også med deg, Vegard, og også med deg, Nate. Men det var jo Oskar Vestelin fra VGTV. Han var jo med på VG-lista og skulle på en måte ha det moro på Nate sin bekostning. Se på det her. Hvem tror du er Ariane sin, og hvem tror du er min? Hvem som er hvem, liksom? Ja. Ja, det er ikke noe mysterium. Jeg lukter jo kaffehånden fra deg, så det må jo bli din. Og så blir det Adelina sin. Den slo meg i trynet, den kaffehånden, når jeg kom inn hit. En, jeg har faktisk ikke drukket kaffe i dag. Og to, det der var feil, min bror. Da vet jeg ikke hva som lukter, ass. Og jeg vet ikke hva som gjorde de tennene så gule. Da vil jeg begynne å pusse, ass. I hvert fall vurdere. Bror, hva skjedde der? Han fikk overtenning, rett og slett. Men har du lagt merke til at alle de der unge folka der, de får jævlig mye overtenning. De er veldig desperate. For vi hadde jo planlagt der. Det er jo sånn, folk tror, ting på TV er ikke planlagt. Alt skjer der og da. Mm. Så det er jo sånn at mye av det var planlagt, og jeg og Arian hadde også gitt raiderne våre fram. Men kaffe, for eksempel, det var aldri på raiderne våre. Han hadde jo fått en liste sånn, ja, legg til det her, legg til kebab, sånn at jeg har noe å spille på. Mm. Sånn at han skal spille seg selv god. Så han klarte jo til slutt, men det jeg synes var utrolig morsomt var at i etterkant så begynner jo kids, vet du, for alle fans. Altså. Kids blir forbannet. Ja, kids blir forbannet, to fans av hans er kids. Så tidsokken min var full av sånn, har du pusset tennene dine i dag? Okay. jeg lukter kaffeånden herfra, dritgøy. Men så var det jo noen folk som gikk inn i hans DMs og sa noen gloser også fra min side. Så det resulterte i en litt av unnskyldnings-TikTok da. Bare dere har sikkert sett klippet hvor jeg skulle rate rideren til Nate. Ble litt vel revet med. Og gikk vi litt hardt til dissinga der. Han hadde ikke kaffehånda, han hadde ikke gule tenner. Men i all seriøsitet så var det forsøk på humor. Men ja, sorry for det, mann. Okay. Han så oppriktig lei seg ut for å ha gjort det. Ja. Ja. Jeg fikk jo meldinger av folk jeg kjenner som kanskje ikke er på det helt pålitelige siden av livet bare. Som var sånn der, bro, bare si fra hvis jeg catcher han på gata. Det er sånn, bro, Irene, det er deep, liksom. Ja, hvis jeg catcher han på gata, det er deep. Han legger seg flat etter liksom NRK og kaffehets. Oi, hjelpes meg. Kristine, det er også gøy å se deg i 3 sekunder i forræder. Det kan folk se på TV2 Sumo, eller TV2 Play, hvis du har lyst til det. Nate, veldig hyggelig å se deg bortsett fra på lørdaget på Skal vi danse. Vegard, alltid hyggelig å ha deg ved siden av meg. Ikke alltid, men i dag var det hyggelig. Vi ses neste uke. Du sier stygt til meg, og du må si, faen, så irriterende deg. Vi snakkes neste uke.